Jeg stod og tenkte på at dette er jo omtrent som å reise på makrellfiske. Dere kommer i stim. Ja! Kjempebra! Veldig bra. Veldig, veldig bra. Det er det sikkert normalt. Det er sikkert jo momentet på høytene. Er du klar? Vær så god. På plass. Jeg vet ikke. Da behøver jeg i hvert fall ikke å drøfte med meg selv om det lar seg gjøre seg etter seg fortere. Kjempebra! Ute på grus og vatten.
Kommandoer, ellers så forflytter han seg jo ikke noe på stedet, så det greit. Hele Cetrix er dette også en ekvipasje som lik veldig, veldig godt. I likhet med en ekvipasje jeg hadde inne i dag, som jeg hadde i tid hvis den ikke hadde drevet å syne for meg, så har også denne her en del stresslyd som jeg har løpt meg å si noe om på hele Cetrix, men utover det her, bare hyggelig av det.